Oh, yeah, yeah. Nei, det går bra. Hjelpe. Oi. Oi. Ah, der ute. Ja. L2 pluss R2. Det er noe. Oh. Stoppa. Hva skjer her da? En edderkopp. The Lost Bear. Nå kommer titan inn I bildet. Så det bjørn I bakgrunnen. Ja, så Nei. Ok. Hva dette da? Jeg prøvde å skjøte meg, men jeg fikk ikke det. Lange der nå, eller? Tror jeg skal springe. Oi, oi.
Och då en seger. Oh. Oj. Det var inte. Alltså. Den var bra. Badass, oi. Ikke dårlig. Godkjent. Jeg gjør ikke så mye enn jeg svinger frem og tilbake. Det var veldig dårlig tød. Jeg kan ikke åpne. Bjelle opp her, eller? Tilkall igjen. Det er dårlig.
Per måned. Du vet det? Ja. Der har du en Mad Max blant annet i måneden her. Mad Max. Hvor langt unna? Nei. Det har forandret seg her også, ja. Og der er noe, ja. Ja, det var det, ja. Jeg tror det på grunn av biloppegreier. Hæ? Er det bussen jeg skal ta, kanskje? Ja, det har vært selvfølgelig. Det er luft opp den, ja. Der, du.
Sånn. Det er hvis vi klarer å hoppe etter bussen da. Ja, det går bra. Ja da, så der du. Er du ikke? Nei. Nei, det er dårlig bilde da. Ja, det er sant. Ja. Hva dette da? Hallo? Oi, det var ikke jeg hadde forventet. Tror du det? Ja, kanskje. Der tror jeg. Det er bur her. Den er bort. Jeg må åpne den. Hæ?
Okay. Det kan jo forbedres mer, ja. Det kan jo forbedres, ja. Ja, det er heller det at skjermen så nærme øyet at du fanger opp alle detaljene, vet du. Så det trengs å bli bedre skjermer som ikke øynene fanger opp.
Här är det. Oh! Ja. Jag tar med några. Sounds like. Åh, jag lyser över kontrollen faktiskt. Ja. Jag vet, men jag måste se. Jag går i lyset. Ja. Tänker på. Ja, men du ødelegger lyset. Ja, men det hjelper ikke noe. Nå ødelegger det, siden jeg kan. Altid ødelegger hvis den kan. Grannslag da. Nei, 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 nei. Ja vel. Tror du det er takket ditt der også?
Ja, da kan jo være det når det beveger seg, men det. Ja. Hopp når den ikke dette har sluttet å bevege seg. Der ja! Oh! Ja. Ok. Er det creepy? Ja, en ukjent lyd. Vet du noe jeg kan gjøre med det? Jeg kan jo ikke bevege karakteren, så det er jo ganske bortkastet her nå. Sjekk om du kan holde deg. Nei, jeg kan ikke gjøre noe. Han har jo styr lommelykta. Sjekk om du. Er det en annen plass? Nei, se der, ja. Å, fint! Ja. Ok, så jeg må bruke omgivelsene nå. Det var nytt. Det var litt kult. Ja. Og skal vi inn i der hjemmet dem nå? Ja, det er en oven med å tilnærme seg her. Vi leker del med frien igjen, ja. Ja, det er det. Skal trives med jobben.
Ja, jeg ser det. Hæ? Du sparket edderkoppen. Yay! Bjørn igjen, gutt. Bjørn, det snill, da. Ja. Og mystisk. Mystisk, ja. Jeg husker henne. Hva tror du det var? Nei, jeg lander jo fort med leka. Her har jeg funnet ut. Søppel. Jeg tror det er nesten litt lurt igjen, ja. Yeah.
Jambjørn. Hvor kommer jeg? Gi deg all juling. Happy ending. Det var det. Ja. Runda et spill I dag også. Minutes.